politisk regel at man ikke kunne parkere disse små elbilene på tvers, og det var jo noe av utgangspunktet her, og vi er jo generelt opptatt av at det skal være, vi skal legge til rette for at man skal kunne kjøre elbil i Oslo. Det er jo i beste fall klønete, det som Vegdirektoratet nå holder på med. Det er klart at disse små bilene, de bør kunne få parkere på tvers, og det vi trenger å ha et regelverk som gjør det enkelt å velge å eie elbiler i Oslo. Hvorfor gjør du det her, Petter Myhre? Det fordi at vi ønsker bedre vilkår for elektriske biler i Oslo. Og hva skal du nå? Nå skal vi til Samferdselsdepartementet og levere et brev hvor vi ber om det. Hvorfor demonstrerer Oslo Arbeiderpartiet mot sin egen regjering? Dette er jo ikke om å mobilisere og demonstrere mot regjeringen, men det er jo å demonstrere for en veldig god sak. Det er et regelverk her som har kjervet seg litt til gammeldags og ikke begriper at dette er en bil. Så det er et kvarters jobb i departementet å rydde opp i dette her, og det er jeg helt sikker på det gjør. Og når skal departementet gjøre den kvarters jobben? Ja, nå har vi jo nettopp fått dette brevet fra Rune Gerhardsen og de andre aktørene i Oslo kommune. Det skal vi lese meget nøye. Staten er veldig opptatt av å tilrettelegge for elbiler. Det er slik at vi allerede har fullt avgiftsfritak, mulighet for å kjøre kollektivfelt, gratis passering i bomringen, og det skal også være gratis parkering. Og hvis det er andre ting som man også kan gjøre for å tilrettelegge for elbilen, så skal vi vurdere det, men vi må også ta hensyn til trafikksikkerhet og andre hensyn, men dette skal vi se på. Det har vært et sted mellom 60 og 70 bødder og keveter, og jeg synes det er fantastisk at på en dags mobilisering så stiller så mange opp, prioriterer litt arbeidstiden sin for å kjempe for en god sak. Jeg vil takke alle bøddeeiere som var her, og jeg vet at det er veldig mange som gjerne ville ha vært her, men som ikke hadde mulighet til det. Jeg synes det er en fabelaktig entusiasme, så tusen takk.